3. Dette er Radioresepsjonen. P3. Radioresepsjonen. Hei, hei alle sammen, og hjertelig velkommen til noen utgave av Radioresepsjonen, ditt favorittprogram her på NRK P3. Det er en stor ære og en glede for meg å si velkommen også til mine to medresepsjonister, nemlig Tore Sagen. Hallo til deg. Hei, hei Steiner, og tusen hjertelig takk for at jeg får lov å være her i dag. Mm. Det er veldig hyggelig å sitte i studio igjen etter nesten 22 timers avbrekk. Ja, veldig koselig å se deg, og du har på deg så flotte klær i dag. Du ser ut som en BI-student, men ja, med positivt fortegn. Positivt fortegn. Jeg hadde jo et, i ettertid, etter at jeg valgte en ikke så merkantil utdannelse, så angret jeg litt på at jeg ikke begynte på BI, for det var deilig å ha den trygge økonomiske oversikten i bunnen når man starter livet. Litt sånn som Harald Rønneberg og Truls Svensen har. Ja, de har det. Ja, de har en BI-utdanning i bunn, i bånd, der de møttes, og der de fant ut at de skulle starte med underholdning sammen. Men tenker ikke du alltid at Truls Svensen er faren til Harald Rønneberg? For det tenker i hvert fall jeg, og så har sønnen på en måte gjort det noe skarpere enn faren, så han får lov å være gjest i programmet til sønnen innimellom. Jeg har ikke noe inntrykk at de er altså, far og sønn, det har jeg aldri tenkt på, men ja, jeg har ikke tenkt på det. Men jeg skal også ønske velkommen til Bjarte Paul Tjøstheim, også en av, altså absolutt en av resepsjonistene. En av Melkeveiens feteste, som han pleier å si selv. Ja, du er en av de feteste i hele solsystemet vårt. Tusen takk for at jeg fikk lov å komme, for jeg kom, ja. Takk. Hei. Du er også den barnsligste 45-åringen jeg kjenner i hvert fall. Til og med 46 i går. Shit! Det ser så. Enda vær. Ja, for jeg kjenner noen 46-åringer som er barnsligere der, skjønner du? Å ja, ok. Så pju, nei, pju, pju, pju. Du er absolutt den barnsligste 46- og 45-åringen jeg kjenner hvis du hadde vært 45. Kult. Du, hvordan går det med deg? Det går kjempebra. Det går kjempebra. Det går veldig bra. Ja, det går egentlig veldig bra. Ja, til å være denne tiden av året her, og såpass nærme julaften, så er jeg ganske rolig og avslappet. Ja, du er det. Hvorfor har du brettet opp bare ett av ermene dine? Jeg begynte mens dere pratet sammen, men så la jeg merke til at jeg har hodet i telefonen såpass høyt at jeg hørte at jeg brettet i øret, så da tenker jeg, da forstyrrer jeg på lufta. Ja, du gjorde det. Og så blir det jo litt sånn at du ikke konsentrerer deg om hva vi sier, men at du heller bretter opp ermene dine. Ja, det var litt det. Husker du noe av hva Tore og jeg snakket om? Jeg husker ingenting. Det var noe BI, men jeg tenkte... Husker du at jeg snakket om at jeg trodde Truls Svensen var faren til Harald Rønneberg? Og da tenkte jeg at i virkeligheten så kunne det sikkert heller være mer omvendt enn at Truls... Jeg innbiller meg at Rønnes er eldre enn Trulsis, men det er kanskje ikke riktig. Ja, det er meget mulig, men jeg vet jo at det ikke er far og sønn, men jeg har bare inntrykk av at Truls Svensen er mer en farslig type, mens Harald Rønneberg er en veldig litt barnsligere igjen, da. Ja, Truls Svensen kunne på en måte vært mange måneder på vei, altså gravid da, med en liten Rønnes, uten at man kanskje hadde sett det så godt. Og det, jeg vet at Truls hører på, så, eller pleier å høre på, så, men det var ikke stygt ment. Altså, det er for en tjukkast til en annen. Men det er tilfeller, det er tilfeller hvor kvinner faktisk ikke vet at de er gravide, og det kan til og med gå så langt som at de nærmer seg fødsel før de oppdager at jeg har jaget meg vært gravid i snart 9 måneder. Ja. Det skjer det. Jeg har hørt om det i ofagen, og naturfagen, som tok over for ofagen, og så delte man i naturfag i flere grener. Og hender at man føder i dass og sånn, har jeg sett. Det hender man føder i dass, men det er kanskje ikke... Og så kommer det en liten unge i stedet. For, altså, for, det kan være greit å, hvis du skal føde i dag, så legge litt papir i bunnen, så det ikke skvetter så mye tilbake. Ikke for backsplash. Backsplash. Det er fint at alle er fornøyd og glad. Jeg håper dere som hører på også er fornøyde med deres livssituasjon og dagen i dag. Men vi har ikke fått spurt hvordan du har det egentlig. Nei, jeg har det kjempefint. Jeg er veldig, veldig fornøyd, og har både privat og offentlig har det veldig, veldig bra. Bra. Har du begynt på julepresangene? Jeg har begynt, og har kjøpt til deg, Bjørte. Oh, shit. Jeg har prøvd å kjøpe til deg og Tore. Det la vel vente på seg? Ja, det var et sjakkebrett. Ja, men det var ikke å oppdrive? Nei, det var å oppdrive først. På grunn av sjakkfeberen som hadde drevet rundt i Norge? Ja, på grunn av sjakkfeberen. Fuck-skjeberen! Så fikk jeg en e-post her fra den jeg hadde bestilt sjakkbrett hos, og sa bare, beklage, vi får ikke levert det før jul. Da sa jeg, da kan du ta rennafart og drite i hele bestillingen. Men er det ikke flere leverandører av sjakkbrett? Ja, men jeg vil ha et spesielt, et godt sjakkbrett til deg. Altså, bare det beste er godt nok for deg, Tor. Det er helt riktig. Mm. Men jeg har glemt å spørre et privat spørsmål. Skal dere to sitte sammen på julaften? Ja, mest sannsynlig ikke. Mest sannsynlig ikke. Ikke sammen i hvert fall. Mest sannsynlig ikke.
sannsynlig ikke. Nei, sannsynlig ikke. Nei, for dette handler jo noe om hvis at jeg skal gi det samme til begge to, så må jo dette åpnes samtidig. Å, ja, men eller, vi er jævla lett for deg, ass. Du kan gi det samme til begge to. Det er jævla lett for lett, ass. Ja, lett for lett. Det er ikke sikkert at du ikke ser på som to forskjellige individer. Jo, jeg gjør jo det, men jeg, ja. Vi er alle sammen individer, hver og en på moder jord, som Klaus Sonstad en gang sang. Det var vel altså karakteren Odin Jensenius. Ja, men det var stemmen til Klaus. Men han har fått dreid den litt for å være karakteren Odin. Men jeg er også veldig opptatt av at det skal koste like mye, sånn at i så fall hvis de finner en presang som er dyrere til Steinar, og en billigere til deg, Tore, som jeg legger ved cash ved siden av. Jeg er helt uenig, for jeg synes man skal legge mye mer i tanken. Så hvis du kjøper da for eksempel, nå skal jeg komme på noe som vil være typisk for deg, men ikke for meg, Steinar. For eksempel Vike krem da, hvis det er noe som heter vikekrem, ja, men jeg må også bare finne på noe, hvis det, for eksempel ditt vikekrem til Steinar, også vikekrem til meg, så føler jeg at tanken er ikke så god når det kommer til meg, men veldig god når det kommer til Steinar, så det er bedre å kjøpe noe billig til meg hvis vikekrem er veldig dyrt. Hva med ekstra tredje brystvortefjerne krem, så ville det vært en mye hyggeligere gave til Tore, for han har tre brystvorter. Og wasted for deg, Steinar. Helt wasted, men så sitter jeg med bare en brystvorte, for jeg har brukt å fjerne brystvortekrem på den ene. Fjerne brystvortekrem. Ja, fjerne brystvortekrem. Ja, ok. Ikke pleie brystvortekrem. Nei, for da kunne jo den kremen jeg fikk passe like bra til dine brystvorter som til min. Hvordan går det med den tredje brystvorten din? Bare som, den er jo... lenge siden vi snakket om nå. Den mangler jo dette areola-området rundt. Dette muppete rødbrune området rundt. Det har den ikke. Det er bare selve vorten. Og den er på en måte mer innhul enn de andre vortene mine. For de er jo vanlige, ganske klassiske herrevorter. Ja, de er klassiske. De er veldig klassiske. Men du kan, hvis du du får velge, selv om du vil svare på det eller ikke. Ja, ja. Men hvis har kona di kost med brystvorten den tredje? Jeg skulle spørre om akkurat det samme, Steinar. Ja. Veldig bra spørsmål. Skulle du ha det samme liksom, forrige historien, at det er litt privat og du kan svare hvis du vil og sånn? Nei, jeg hadde bare gått rett. Har hun kost med den? Med tungen eller med fingrene? Begge deler. Jeg tror kanskje med fingrene, men ikke med tungen. Hæ? Hvorfor ikke? Fordi det ikke gir meg nyttelse at noen slikker min tredje brystvorten. Ja, kanskje... Eller slikker, må man si. Har hun kysset med alle leppene da, for å si det sånn? Nei, hva? Det er meget, Bjørte. Tror du meget? Helt privat spørsmål. Hun er i min familie også. Hvis hun ikke har slikket min tredje brystvorte med hovedmunnen, hvorfor skulle hun da, og det ikke gir meg noen nyttelse der, hvorfor skulle hun da orke å begynne med den andre munnen? Men hun slikker vel, kan vel ikke heller slikke med den andre munnen? Ja. Vet du hva? Nå, dette her, fru Sagen, er ikke her til å forsvare seg. Nei, jeg forsvarer det. Jeg forsvarer henne. Ja, kjempebra. Du har ikke gjort det. Du har ikke gjort det bra. Jeg orker ikke beklager en gang. Altså. Nei. Akato kysset nesen, den digre nesen din med den andre munnen sin. Det blir for privat. Hei, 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 hei! Det er nesten ikke unngå. Nei, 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 det kan ikke ha det sånn. Når dere passerer hverandre i døra, for eksempel. Ja, ja, ja. Stopp! Det skal ikke være slik! Det skal ikke være slik! Det er julestemning! Det skal være julestemning, det skal være god stemning! Nei, jeg blander jule- og pulestemning. Shit, shit, ok. Er det supertirsdag? Ja! Ja, det er supertirsdag, det er faktisk det. Nå er det nok. Det er nok. Skjerm kvinnene deres, ja, gutter. Ja, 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 ja. Skjerm kvinnene deres, eller annet. Ja, ja. Okay. Jeg har ikke nevnt navnet deres. Umulig å spore. Kato og fru Sagen. Ok, vi skal snart snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, og det kan jo bli kjempespennende. Vi skal også ha postkassen i dag. Postkassen i dag. Postkassen i dag. Og du som hører på må selvfølgelig som vanlig sende inn spørsmål til oss på 1987. Bruk kodeord resepsjon hvis du bruker da mobiltelefon, eller smarttelefon som det nå heter. Mm. Eller bruk e-post rr@nrk.no hvis du bruker vanlig laptop, stasjonær, eller også smarttelefonen går også an. Ja, ja, ja. Da burde det være greit. Begynte med Envy og One Song. Vi fortsetter med Kvelertak, og dette her er Evig Vandrer, en fantastisk låt her i radioresepsjonen på NRK P3. En deilig, deilig formiddag i desember. Rock! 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 P3. Tenk at vi har Kvelertak, ja. Ja, fy søren. Tenk at vi har Kvelertak. Jeg tenker på Norge, akkurat som Jon Carew da driver og spilte. Ja, eller Petter Northug, at vi har liksom Kvelertak, Petter Northug, og altså Jon Carew, er det det du sier? Nei, men før så... Akselund Svindal også. Ja, eller Svindal som han egentlig heter. Nå handlet det om Kvelertak, da handlet det om musikk. Ja, men det... Northug sa... Ja, jeg nevnte det, men jeg prøvde å trekke det tilbake til musikken. Tenk at vi har Kvelertak.
Evig vandrer, hørte vi her i RR på P3. Men må bare si det da, hvis du ikke fikk med deg den P3-gull-session når Kvelertak sto på taket på Sentrum Scene, ja, så er det vel mulig å gå inn på NRK sine sider og ja, se de opptaket det opptaket altså, der. Jeg fikk ståpels, jeg altså. Jeg fikk enda mer ståpels da jeg leste det, den artikkelen som det sto et par dager etterpå. Mm. Det sto at de ståpels jo, som artikkel? Ja, fordi altså, det hadde jo vært så mye sånn bøss rundt i Norge og rundt i utlandet også, om dette var live og hvordan de hadde klart å filme det dette her. Det var jo live. Nei, ikke live på programmet, men de spilte jo inn, de spilte ja, jo der oppe. Ja, men det er, altså, hadde, altså, hvis jeg fikk velge, så hadde det vært live, altså, ja, live, når live, ja. Live, eller noen sier sånn i programmet, sånn, ja, og på taket så står Kvelertak klare, så hvis det hadde vært live, det hadde vært kult, men det var jo spilt ja, ja, inn på forhånd. Jeg hater å ødelegge den illusionen, men jeg så det veldig tydelig selv, og det, jeg tror ikke noe, altså... Ja, men det skjønte, men jeg var bare imponert i seg selv at de faktisk spilte oppå der. Tror du de det, eller? Jo, jeg tror ikke de lyger om det. Har du fått ja, ståpels av ting du har lest tidligere? For eksempel Drømmen om Disneyland av Christian Tybring-Gjedde. Fikk du ståpels da du leste det? Det trenger ikke være positivt alltid at man får ståpels. Det kan være at man blir sjokkert eller rørt på en annen måte. Nei, jeg har ikke lest det. Nei, det... Har du ikke lest det når det var på en måte at pakistanere ikke passer inn i Norge, eller somalier da, for den saks skyld? Nei, jeg har ikke lest det. Det er jo en klassiker av et avisinnlegg. Drømmen om Disney, ja, har du ikke lest det? Nei, jeg har ikke lest det. Jeg har lest artiklen, men jeg trodde... Du begynte å drømme om Disneyland? Jeg trodde det var en bok, at han hadde laget en bok som er Drømmen om Disneyland. Å nei, da, Gid, det var så vel. Jeg elsker alt med Disney, så det er jo... Hvertfall nå juletider og julaften og sånn, Disney på Disney og sånn. Disney er helt... Nå er jeg jo midt i blinken. Nå burde du republisere det nå i jula. Ja, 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 ja. Ok. Men du fikk ståpels den uten en tråd av Jens Bjørneboe, men det var ikke en artikkel, det var mer en slags. Det var en annen type stå du fikk av den gå ut fra, i og med at det er en veldig erotisk bok. Ja. Jeg... Det er for øvrig en veldig dårlig bok, hvis du prøver å lese den. Ja, den er veldig dårlig. Den er veldig dårlig. Jeg kan begynne med å snakke om hva jeg opplevde i går. Samme for meg. Jeg grein i går, ja. Nei! Endelig! Du sa det gikk bra med deg, jo. Ja, det går kjempebra, men det var, jeg ble rørt. Eller, altså, jeg vet ikke, hvis man griner av noe som er trist på TV, hva er det man blir rørt, ikke sant? Ja, det blir man rørt, ja. Det er det det heter, ja. Men det må komme en tåre som renner ned over kjaken, liksom. Eller var det bare, veldig fuktig øyne? Ja, veldig fuktig øyne. Ja. Altså, som dere blir av lys, derfor har jeg skrudd av lyset her i studio. Ja. Dere blir veldig fuktig øyne av lys, og Kåre Willoch også. Det er det du tog Kåre Willoch, så stort som jeg vet om. Hvor langt renner det? For mye pleier å stoppe i barten. Det rant ikke. Jeg var fuktig i øynene. Ja, okay, jeg så på den AIDS-serien, den svenske AIDS-serien i går, som heter Ikke tørk tårer... Göteborg. Nei. Hva? Ikke tørk tårer... Göteborg. Kjenn ingen sorg for meg, handsker, heter den. Nei, det er Ikke tørk tårer uten gummihandsker, eller sånn heter. Jeg husker ikke helt hva det. Ja, det stemmer. Det er så, var litt sånn ironisk, for jeg så på noe annet, egentlig, så bare switchet jeg innom. Ja. Og da... Hva du egentlig så på? Jeg husker ikke. Altså, det kom helt i skyggen det jeg egentlig så på. Men sikkert noen sånn dritt TV3-søppel, men i hvert fall. Jeg begynte å se på den serien, og da kom jeg midt inn i, og det er jo handler om homofile. Jeg skal jo ikke si for mye, for jeg er jo kjent for å spoile ting og være moron. Ja, det er veldig kjent for det. Men det handler jo om AIDS da, hele serien, det må være lov å si på generelt grunnlag. Ja, det tror jeg er lov å si. Og noen får AIDS i serien, må jeg også få lov til å kunne si. Noen blir lei seg for det, og noen blir homofil i serien, andre blir lei seg for det, og det var ganske noen harde scener der, vonde scener. Jeg er veldig forsiktig nå, så ikke si for mye. Men gutter, nå skal jeg spole tiden litt tilbake, for du synes dette var kjempebra, synes du ikke det, Steiner? Ja, og jeg vet at jeg har sagt tidligere at jeg hater Jonas Gardell og sånn. Ja, men det er lov å hate Jonas Gardell, selv om han ikke ser det. Men hørte meg i hjerterota mi. Jeg synes jo, jeg hater jo Hitler også, men jeg synes mye nazi-arkitektur er veldig flott. Ikke sant? Det er en grei sammenligning, det. Det er det. Ja. Det som jeg reagerte på, fordi du ville kommentere at jeg var negativ. Nei, jeg husker bare at det var skeptisk da denne serien kom, og jeg så første episode, og ikke det var kjempebra. Jeg har ikke engasjert meg i det hele tatt. Nei, jo, jeg var dritskeptisk. Jeg har fortalt ikke begynt å se på det. Du er fremdeles skeptisk. Selv om jeg har sagt at jeg ble rørt i går. Ja, men du fikk jo bare våte øynene. Det var ikke sånn at du begynte å gråte, eller? Nei, men det gjør jeg aldri. Begynner å gråte. Hva hvis du ser Gladiatoren når du er fyllesyk, da? Begynner du ikke å gråte da? Nei. Når familien blir slakt ned, da begynner jeg å gråte i hvert fall. Nei, jeg begynner ikke å grine av hverken Schindlers liste eller Gladiatoren. Nei, Schindlers liste begynner ikke å grine av, for det vet jeg har skjedd, på en måte. Det var klart. Ja, Gladiator har også skjedd. Ja, ikke akkurat mange, den historien. Jo, men det, akkurat den historien har skjedd. Mange lignende historier har skjedd i Gladiator-tiden, tror jeg. Allah-historier, men jeg har ikke... Allah!
Ok, men jeg anbefaler serien ikke tørke tårer uten handsker. Ja. Dessuten spiste jeg entrecote med bearnés. Fy søren! Og stekte poteter og litt rosenkål, som rosenkål var dårlig. Nei, men man kan kjøpe fersk rosenkål. Ja, men det var dårlig, den. Jeg kjøpte den sånn frossen, det var ikke bra. Hvor mye spiste du mellom måltidene? Og hva, ikke minst? Jeg spiste litt, hadde noen rester fra noe indisk fra helgen, ja, som jeg spiste litt mellom før jeg fikk med den entrecoten. Var ikke det tilstrekkelig så, å regne som middag da? At du måtte nei, stekke entrecoten til? Nei, jeg tok bare 3-4 skjer med det. Men, store skjer da, skal sies. Ja, ja. Er det mer igjen Sleiver da? Det er mer igjen, ja. Så jeg skal spise det som mellommåltid i dag også. Men hva var det for noe, det indiske? Kylling og indisk saus. Ja, det er det nesten all indisk her. Noen ganger er det lam, men alltid indisk saus. Det er vel litt slags tikka masala, dette her da. Oi, ja. Det er jo kjempetradisjonelt. Og så har jeg lært også at man skal boykotte sodastream. Ikke kjøpe sodastream til jul, for da støtter man jødenes, eller altså israelernes, er det noe palestina-greier. Ja, for du skal... Jeg har fått sånn prøveabonnement på klassekampen, skjønner du? Så. Jeg har riktig blitt en vaskeekte kommunist. Nei, man må lese litt forskjellige ting. Jeg burde egentlig selvfølgelig også dagens næringslivet, Aftenposten og sånn. Det høres ut som at jeg skal kjøpe massevis av SodaStream i denne julen her. Ja, for du elsker jo jøden Israel, og Israel. Ja, ja, ja. Har dere lyst på SodaStream-maskinen? Nei, takk. Boykott. Ja, men du har ikke kjøpt den selv. Nei, men jeg boykotter, vi aldri bruker den. Jeg vil ikke ha... Nei takk, SodaStream. Nei takk. Men hva med Jaffa-appelsiner? Er det greit å kjøpe det nå, eller er det det, har SodaStream tatt over for Jaffa-appelsiner? Vet ikke, jeg kjøper Marokk, Åh, du er Marokkongen. Jeg kjøper Afghan eller Liban. Jeg kjøper ikke appelsiner, jeg vel. Nei, jeg synes det er litt stress med appelsiner. Jeg har aldri kjøpt appelsiner. Jeg har aldri kjøpt druer eller appelsiner, det er ikke kjøtt engang. Aldri. Men tenk dere noen ganger, for hvis jeg spiser appelsiner, så skjer jeg det alltid opp i båter, og så spiser jeg det sånn, stappe en og en båt i kjeften, og så... Ja vel? Ja. Også, men, man må lage en liten spalte og stappe sukkerbiter oppi, og så sokke ljusen. Men hvorfor, hva er poenget med å fortelle at du deler opp i båter? Poenget var bare det at... Vi har et program vi skal fylle. Ja, men jeg skulle bare si det at jeg savner egentlig at det kan gå an når du spiser clementine eller mandarin også, men det funker ikke så bra. Da, har du prøvd å skjære opp clementine med ja. Å spise i båter? I båter har prøvd. Går det an? Nei, det funker ikke så bra, for båtene løser seg så fort. Ja, båtene er båtene. Båtene er båtene. Båtene er båtene. Båtene er båtene. Ja, okay. Ja. Vet du hva, vi går over til deg, Tore. Ikke lys på meg. Det gjør vi, og jeg kan fortelle at godt og vel en måned etter at jeg feiret min 33. fødselsdag, så har presangen fra Steinar endelig ankommet. Den kom i dag, levert fra hånd til hånd, pakket inn i en NRK-konflutt. Ja. Jeg er ikke så opptatt av innpakningspapir, så for meg er det midt i blinken. Det hele poenget med innpakningspapir er at overraskelsen skal ligge der. Ja. Og det hadde nesten gjort uten innpakningspapir også. Fordi at inni der så var det en liten eske, og oppi den esken så lå det en skikkelig rugged og tøff lommelykt, som du har kjøpt på Spyshop på Storo. Ja, jeg kjøpt på Spyshop. De brukte utrolig lang tid på å levere dette produktet. Så du bestilte den i god tid før bursdagen? Jeg var nede og pratet med han kjakan som stod der nede også. Ja. Skulle bare... Kjakan var død, men... Nei, det var en annen kjake dette, litt mer kjakete fyr. Ja. Altså, ekte kjake da. Altså, kjakan selv hadde jo ikke noen flere kjaker, jeg skjønner ikke hvorfor han ble kalt for det. Det var bare dekken han sikkert. Ja. Der er kjakan, nei, for kjakan var ikke så bra kjak. Ja, tynningen ble kalt. Jeg vil si det ble kalt tjukkingen, ja. Sånn at man ikke skjønner at det er han. Ja, det er jo det som er poenget med dekken han. En tjukk fyr, nei, sånn tynn fyr som ble kalt tjukken. Ja, jeg tror du skjønner det når du skal, lure tyskerne. Ja, sender en liten melding til alle de etterlatte etter disse krigsheltene. Faen, de var noen idioter også. Men du kunne jo ikke kalt deg selv sexy-lubben og jobbet i motstandsbevegelsen, da ville jo de arrestert deg med en gang, for du skjønte at det var deg. Ja, men jeg hadde allerede kalt meg sexy-lubben hvis jeg hadde jobbet i motstandsbevegelsen. Nei, ikke sant? Bare sexy kunne du bare kalt. Så jeg fikk da denne Jetbeam Premium R5 minilommelykt, som kan yte hele 250 lumen med en LED-pære, så det er ganske kraftig sak. Jeg har aldri sett en så kraftig lysstråle noen gang. Jeg har sett kraftigere lysstråle, for eksempel når utestedet Onkel Donald skal feire skikkelig på lørdager, så har de ofte to lyskastere som går opp mot himmelen. Ja. Og det kan jeg til og med se, selv om jeg bor nesten en ny. Men de lyskastere kan ikke ha i lomma som denne lommelykten. Det er helt umulig. Det er helt umulig. Men du måtte til det skrittet for å sammenligne en lysstråle som var sterkere enn det du måtte til. Ja, er det eneste ordentlig sterke lysstrålen jeg kjenner til, er den Onkel Donald sender ut på lørdager. Hvis du for eksempel skal ha en fest hjemme hos deg selv, så kan du faktisk altså, bruke lommelykten som
med en sånn lyskjegle utenfor hos deg. Det kan jeg gjøre. For å si at her er det fest. Det kan jeg gjøre, og så kan jeg kjøpe en sånn bil som ofte gateselgere, eller romfolk, eller hvem det er, som selger, ligger ofte i en kasse, som kjører frem og tilbake, og så vipper den bare rundt. Og kan jeg feste lommelykten på den, så får jeg også bevegelse. Ja, sånn, tivoliaktig. Det var det jeg hadde. I tillegg så spiste jeg spiste pizza i går. Ja, hjemmelagd. Nei, fra Peppes Pizza. Jeg var tvunget til det i og med at jeg var i et selskap hvor det var pizza å få. Ok, så det var ikke kultureliten som hadde selskap denne gang? Ja, det er ikke langt unna, for å si det mildt. Men du spiste Peppes Pizza for å slumme ned da? Eller? Det er riktig. Ja, okay. Akkurat som du spiser fiskeboller innimellom. Ja, men det er fordi jeg liker fiskeboller. Ja, ok. Fikk du noe i deg mellom måltidene? Nei, det var lite. Jeg måtte styre meg litt, for jeg har gått opp noen kilo i helgen, og da måtte jeg gå om meg i uka. Gått opp noen kilo i helgen? Ja, i løpet av et par helger så har jeg gått opp noen kilo, for jeg spiser så mange middager. Vi går til deg, Bjørte. Ja, i går så var det juleavslutning i 20 spørsmål gjengen da. Ja, altså hjemme hos Trond Viggo. Og hva er 20 spørsmål? Jo, 20 spørsmål er jo et populært spill. Ja, det er et program som går på Harpe! Ja. Harpe! Og da vet jo ikke vi deltakerne at det er harpe. Det er jo bare publikum og de som hører på som vet at det er harpe. Da må for eksempel Trond Viggo, som er i midten da, i Studio 19, han må jo si at ja, det er fra mineralrike. Ja. Det kan vel også være ifra... Dyrerike. Nei, ikke dyrerike. Altså elfenbensharpe liksom? Nei, men at strengene er laget hest... Jeg vet ikke. Det er så vanskelig med mineralgreier. Var det det slags rike? Jeg vet ikke. Mineral... Nei, ikke mineralrike. Ikke tre, ja. Vi må, ok. Og så det var det, ja. Jeg skyndte meg, ja. Det var veldig, veldig hyggelig. Det var mitt høydepunkt i går. Ja. Spiste, tror det eller ei, ingenting mellom måltidene. Var det noe som rota på festen? Nei, jeg gikk såpass tidlig at jeg så ikke. Men Sille Biermann og Rune Gokstad? Nei, Rune Gokstad var det ikke. Nei, pent par. Sille var det, ja. Du, takk for gode historier. Vi skal høre Veronica Maggio. Dette er Sergels Torg her i radioresepsjonen på P3. Og send oss gjerne et spørsmål i forbindelse med vår spalte postkassa. Postkassa. 1987, kodoresepsjon, eller rr@nrk.no. Sweet Like Chili med Looking Like That i RR på P3. Og det er en som har skrevet her, eller flere som har skrevet her, at Kjakan, altså Gunnar Sønsteby, ja, han fikk tilnavnet Kjakan fordi dekknavnet hans egentlig var Umulius Kjakabrotten. Og så ble det liksom... Ja, for det kjøper vel ikke tyskerne sånn på stående fot? Den Amis Umulius Kjakabrotten. Ja, men jeg mener jo at de hadde jo sikkert altså avhoppere fra Norge som kunne si at det er et tøysenavn i Norge. For jeg er enig at hvis jeg hadde kommet til Tyskland og skulle jobbe der da, og være okkupasjonsmakt, og så er det en som har dekket som er for eksempel Hermann Schapuho, så ville ikke jeg skjønne at det er et humornavn. Nei. Kanskje det er et vanlig navn der nede? Men at det kanskje betyr kvinnens underliv? At det blir lurt trill rundt der jeg sitter på i Berlins Victoria Terrasse og styrer hele okkupasjonsmakten. Ja. Umulig kjøkabråten. Gunnar Sønsteby, jeg synes det. Men likevel, det er ikke noen forklaring på dette med kjake, for så store kjaker har han tross alt ikke. I hvert fall ikke nå. Nei. Nei, han har aldri hatt det. Det er dårlig. Han har det i hvert fall ikke nå. Nei, men jeg mener, det må være lov å kødde med Kjakan, selv om han er død, i og med at han er Norges høyest dekorerte borger. Ja. Og det vil si at man sparker oppover hvis man gjør narr av Kjakan, selv om han er død, for han lever videre i minnet. Ja, men det viste seg jo vel at de tok, Kjakan og gutta, de tok utrolig mye oppmerksomhet fra de kommunistgutta som også saboterte og gjorde minst like mye. Sier du det? Ja, det har jo vist seg. Da har jo de fått en sånn slags oppreiste. Men det var jo nettopp derfor at de var kommunister, at de ble sånn uglesett, er det det heter? I hvert fall noe med ugler. Kjakan Uglebråten, tror jeg det heter. Det ble måkesett, tror jeg det heter. Vi har også, det er jo noen som skriver her hvor, vi gikk ganske hardt ut mot Jonas Gardell i sted, og sa at jeg hater Jonas Gardell, det er ikke helt riktig. Jeg bare synes han er litt for meget for meg. Altså, han kunne kommet unna med mye av det han sier hvis han ikke hadde vært så meget. Men det virker som når det blir den avstand som det blir fra Jonas Gardell til en bok, til en da omskriving til et manus, og så spille inn på fjernsyn, se på det, da er det passet avstand for deg. Da kan jeg svelge Jonas Gardell. Ikke snakk om å svelge Jonas Gardell. Hvorfor ikke? Fordi det er folk AIDS, da. Nei, jeg tror ikke han har AIDS. Nei, det kan aldri være sikker. Men jeg var og så et show med Jonas Gardell for cirka 10 år siden, og det som er, jeg vet at mange elsker Jonas Gardell og synes han er en av Skandinavias aller beste homser, men han stand-up-show... Beste mennesker? Homser.
en av beste homser, og da som vi begynner mennesker i homsemiljøet, og så jobber vi oss opp til mennesker, ja, etter hvert. Okay. Men han, det å prøve å styre publikum sånn her, nå skal det være kjempemorsomt, ha ha ha, alt skal være morsomt, så skal vi ta det ned. Det skal være alvorlig, vi skal snakke om alvorlige ting, vi skal ta det opp igjen, ta det ned. Det er en veldig provoserende måte, altså en veldig provoserende underholdningsform. Ja, min forklaring på hvorfor jeg ikke liker Jonas Gardell er fordi at da jeg var ganske liten da han først ble aktiv, og da husker jeg at han først og fremst bare var en ren komiker, og det aksepterte jeg, men så plutselig så begynte han å bedekke så mange andre områder, ja, filosofien, politikken, ja, alt mulig rart, og det synes jeg var på en måte, det var litt stormannsgalskap, og jantete, som kanskje noen ville sagt, og da skal man kutte hodet av det. Husk på at janteloven er egentlig bare en simpel kvalitetskontroll. Ja. Man må ikke tro at det er noe at man kutter hodet av de som stikker hodet fram hvis de gjør det på riktig måte. Man må ikke tro det. Nei, tenkte dere på da dere hørte om janteloven første gang, tenkte dere at det var en feil uttale at det egentlig skulle være jenteloven? Litt fordi jeg kalte det alltid for Nykjøpingloven, for det er det den egentlig heter i Aksel Sander Mosses roman. Det er fra byen Jante eller Nykjøping. Ja, nettopp. Nei, for jeg har også vært på forestilling med Jonas Gardell. Jeg har sågar lest... fin bruk av sågar. Sågar lest en bok av han, som jeg synes var kjempebra. Men det er klart at det kan bli nok av han også, som oss. Jeg har fått nok av oss. Jeg får nok av meg selv, jeg får nok av deg, Tor. Og folk som hører på, hender at de skruer på Klem FM for å rode litt ned når de har hørt på. Eller metro. Ja, men nesten bare rolig, og PN da. Ja, riktig. Vi skal snart høre en liten rapport fra din dag. Var det i går, Bjørte? Nei, det er mer et sånn filosoferende utgave av min daybook. Jeg har filosofer... Denne daybooken er jo veldig delt publikum. Noen elsker jo daybooken, mens andre er mer kritiske til den. Ja, er ikke sånn jeg hater det. Jeg elsker hatforhold til den. Sånn jeg elsker det er fjoll. Altså, jeg elsker fjoll. Og hvis folk der ute som sier sånn her, nei, jeg synes ikke det programmet var så veldig gøy. Det var ikke så smart humor. For eksempel, så kan man si, hvis man først slipper fjoll inn i livet sitt, åpner opp for fjoll, sånn som dette programmet er på en måte et fjollete program, så vil man få det mye gøyere. Jeg er helt enig, og tenker, hvis du ikke liker det, så gå på et Jonas Gardell-show heller da. Og som jeg pleier å si, jo dummere du er, jo smartere vitser prøver du å lage. Det er ofte en veldig god pekning. Vet du hva? Det er det lureste du har sagt i dag. Eller Jo Nesbø. Ja, det er det lureste du har sagt i dag. Så det sier jo litt om hvor vi er da. Bjørte, ikke gå utenom manus. Ikke gå utenom manus. Prøv til å improvisere, men aldri gjør det. Ikke gjør det mer. Okay. Og hvis du skal bruke manus, bruk ditt eget. Ja. Jon Espen manus er ikke mitt, bare for det. jeg har ikke fått sett gjennom det før vi gikk på lufta i dag. Snart Bjørtes daybook, før det Carpe Diem og 1000 tegninger, og det er en par tegninger for mye. Dear daybook, yes, it is I. Yes, the man that owns you, daybook, yes. I have to ask you a question in connection with Christmas. People say that in Christmas times, we must think about people that don't have it so good some we have it. Yes. Why shall I do that, daybook? The peoples that have it bad will not have it better if I thinks about them. No, because they don't know that I am thinking about them. Yes, daybook, this is a big mindfuck, I think. I can hella think about myself, and instead I can give things, money and stuff, to the bad peoples. For examples, I can give the bad people warm ull sockers, underpanters, Knape bread, condoms for their penises, hammer, speakers, screws, and many, many, many other good examples. Yes, daybook, if I give away all these things, the people that have it bad will get it good, and I don't have to think about them anymore. Yes, daybook, it is like hitting two insects in the same time. Yes. Well, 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 daybook, the time is running away with me, so I have to stop now. Yes, yes, yes. That was all for today. Have a fart pretty day. Dette er radioresepsjonen. På P3. P3. Veldig bra driv. Ja, kjempebra driv. Ja, veldig bra driv i denne låta her til At Your Leisure, med låta, altså Walk heter låta. Jeg tror til og med de sang Falala.
inni det, fa-la-la. Okay. Jeg skal helst ikke gjøre det, altså. Nei, det tror jeg egentlig ikke man skal gjøre. Nei, man skal egentlig ikke gjøre det. Ja. Men det er, hva med shing-ling-ling, kan man synge det? Det er også helt på grensen, men ja. Ja, men ring-ding-ding-ding-ding-ding-ding-ding. Wa-pa-pa-pa-pa-pa-pa! Nei, jeg er ganske god på det. Ja, god. Jeg kunne fint... Hati-hati-hati-ho! Ja, det er mange forslag til hva Reven sier, men ingen av de stemmer jo ordentlig. Nei, skal du kjøpe den Hva sier Reven-boka til Ylvis-brødrene til barnet ditt i julet, Tore? Det var ingen... Det er en gavide. Jeg synes kanskje at tegningene er litt for lite naturalistiske til at, at barn på den alderen ikke vil få noe særlig glede av det. Nei, det tror du, at... du undervurderer unge. Reven er bare noe ja, men det er... Hva? Har du sett Peppa Gris, eller ser du som vanlige griser det, synes du? Nei, men jeg føler at det er mer en forenkling av grisens utseende, mens dette er på en måte en forkludring av revens utseende. Men blant kritikerne ser jo virkelig tegningen i den boken som har fått megagod kritikk, mens teksten... Ja, sett med voksne kunstøyne, så er det kanskje noe man kjøper, fordi man selv synes det estetisk er vakkert, men jeg tror ikke barn har noen glede av den boken. Det kan godt være at det er helt feil det du sier, Tore, for det kan nettopp være det at det er barn sin naivistiske blikk på disse tegningene her som gjør at de vil like dem. Ja, men jeg vil at mitt barn først skal se den ekte reven, og så parodien på reven i ettertid. Jeg foretrekker i hvert fall den rekkefølgen selv. Ja, for du tenker... Jeg vil ikke si sånn, oi, den forkludrer et rev, hvordan den ser ut i virkeligheten. Ja, men, det er alle barnebøker, altså ruffen, altså, den finnes jo ikke sjøormer da, selvfølgelig, men... Å, si ikke det. Derom hersker det vel noe tvil? Nei, det gjør ikke det. Det hersker ikke, men det er kanskje bittelig. Vet du hva, kan en... Altså, alle som driver med sånn fantasigreier, og engler, og sjøormer, og ufor, kom med noe bilde, ordentlig bildemateriale. Okay. Jeg orker ikke mer. Ok, men så bare, sånne der åkeringer, sånne der, hva heter det der, høyere. Men det var kødd. Ja, men det er bare kødd. Ja, bare, nei, jeg tror det var en UFO her, og vi filmet det fra 5 kilometers avstand om natta med et mobilkamera. Se, det kommer et lys ned på jordet der. Ja, det må være en UFO. Hva tror du er mest sannsynlig da, at det finnes UFO-er, engler eller sjøormer? Jeg tror det er mest... Engler, den kan vi legge død. Ja. Den er grei. Sjøormer legger vi død. Det kan være noen sjøuhyrer som ikke har oppdaget. Det finnes jo veldig store dyp hvor man ikke har vært den. Ja, det er ikke Loch Ness, da. Nei, og ikke på Notodden, heller. Eller Seljord, eller hvor farken det ligger. Av de tingene så tror jeg mest på at det finnes annet liv i verdensrommet. Ja, det må jeg tro med. Men jeg tror ikke de er grønne, jeg tror ikke de har runde farkoster, altså flyvende tallerkener. Altså, vi må Jeg har sett noen av de der monsterfiskeprogrammene på Discovery, og der er noen av de der ekspertene som driver fiske på sånn elver og rundt omkring i verden, og der er det ting som ser ut veldig som lange sjøormer. Ja, men det er vel ikke... Altså, det finnes jo ål, for eksempel. Det kan jo være til veksling like en liten sjøorm. Ja, men jeg snakker mye sjøorm, sånn som vi ser for oss en sjøorm. Men du ser for deg, Loch Ness-monstret, så er ikke det, det er ikke det som er i de elvene i de programmene. Ja, det er ikke langt ifra. Jeg mener, du som er så kritisk burde i hvert fall være opptatt av at man ser den ekte reven før man ser den forkludrede reven som Ylvis har tegnet. Det spiller ingen rolle. Man skjønner tidsnok hvordan en ekte rev ser ut. Og det tok mange år før jeg fikk se en ordentlig rev, altså. Hva slags rev var det du... Robin Hood, eller? Nei, det var jo da Robin Hood, ja, først og fremst, den spissnesete bueskytende reven. Den ligner litt på en rev, bare den er tegnet. Ja, og Marion er jo en deilig rev. Men da synes jeg det var rart at jeg synes at rev kunne være så tiltrekkende, og det trodde jeg ikke på i virkeligheten. Nei. Og når jeg fikk se en ekte rev, tenkte jeg, den er ikke tiltrekkende i det hele tatt. Nei, ikke sant. Vi må dessverre legge den lille debatten der død. Vi skal til spalten. Post! Da var vi i gang med denne spalten der dere spør og vi svarer, såkalt postkasse. Postkasse. Tore, eller nei, vet du hva, Bjørte, får lov til å begynne i dag. Tusen takk. Det kommer første spørsmål her fra Pluggen Balle. Hei, Pluggen. Hallo, Pluggis. Ja, en god gammel bidragsyter her i vårt program. Er smør alene et fullverdig pålegg, og kan smør brukes som fuktighetskrem? Det er to veldig spennende og interessante spørsmål. Jeg kan gjerne begynne med det siste, fordi jeg tror at smør i riktige mengder, altså ikke for mye, kan fint brukes som fuktighetskrem også. Og ikke bare det, det kan jo også brukes som såpe, for jeg har flere ganger brukt smør hvis jeg har vært ute og latet som jeg har mekket på bilen, eller jeg har skiftet dekk eller noe sånt, og fått olje og sånn på hendene. Ja. Og hvis man da bruker smør, så kan man jo da
få vekk olje og griseri. Ja, ja, veldig, veldig enkelt. Men du vasker deg jo en etter smøret, da. Ja, post-smør. Det gjør jeg post-smør. Det bør helst, da må man bruke kanskje salo, for da, som er fettoppløsning. Salo, som det egentlig heter. Salo, ja. Ja, det, så, sånn sett, der har du et godt poeng. Ja. Tusen takk, men når det gjelder pålegg så er jo ikke jeg så glad i smør, men jeg mener at nei, det er ikke et fullverdig pålegg. Jo, hvis du tar det med ostehøvel, mener jeg det. Altså, det har noe med hvordan man brer smør å gjøre. Hvis man har kaldt smør, drar over med en ostehøvel, legger det, danderer det pent som om det skulle vært en ost, da. Ruller gjerne i rull, for det ruller bortover. Oh, sånn, da mener jeg det er pålegg, et fullverdig pålegg. Men er det sånn at du har brelett under, og så legger du en skive med altså, ekte meierismør oppå? Selv er jeg en matjøk som ikke anerkjenner noe annet enn ekte meierismør. Og derfor så ville jeg aldri brukt noe under. Så for meg er det bare, det er et pålegg. Ja. Og man kan legge annet pålegg over. Akkurat som Philadelphia er jo altså et pålegg alene, men man legger gjerne noe over. Men altså, altså både smør, Philadelphia og majones er jo ting som man kan bruke både som underlag og som sitt eget pålegg, synes jeg. Altså, jeg mener at majones som pålegg det alene. Kan, altså, den er for kønten for meg. Ja, men i en litt sånn, hvis du er snødd inne da, for eksempel, og du har brødskive, så ta, altså, bruker man jo det. Altså. Ja, men eller alene hjemme, så kan du ta alle de tre på en gang. Da kan du suge litt fra tuben. Som et lite mellommåltid. Men jeg, det er ikke så usunt. Nei, det er ikke det. Nei, det er egg og olje da. Man kan ikke bruke snødd inne forklaringen på hva som er pålegg og ikke. Det må jo være hva du kan ta deg på skiva. Ikke når man bor i fjerde etasje eller noe. Nei, blir ikke snødd inne da, for det er bare å hoppe ut. Men jeg... Akkurat litt for høyt å hoppe ut, og så er det en døra her. Mayonnaise synes jeg anerkjenner ikke jeg som et fullverdig pålegg. Nei, nei, nei. Der er vi tydeligvis uenig. Jeg gjør det aldri, altså. Jeg spiser ikke bare mayonnaise. Du gjør det sjelden. Vi får tro deg på det du sier, Sten. Ja, ja. Du har jo til og med laget din egen mayonnaise, pisket din egen mayonnaise. Men har tykkelsen noe å si når du skal ha smør alene på skiva eller knekker? Ja, det var jo hvis du hadde hørt etter hva jeg sa, ikke bare tenkt på deg selv. Nei, jeg hørte på hva du sa. Ja. Jeg så til og med for meg. De rullene, ja. Ja, de rullene, ja. Vi går videre til neste spørsmål. Da bruker du sånn spesielt ostehøvel som det er sånn ruggelig. Hvorfor det? Hvorfor det? Vi er ferdige, det kan brukes som pålegg. Ja, da kan jeg ta en kasse som har blitt sendt inn her. Kasse som har blitt sendt inn her. Et spørsmål som har blitt sendt inn her. Han skriver, hei Bars, Kasperini her, født i et grisete år, og så videre. Ja. Jeg lurer på om hvis dere hadde fått alle pengene til Bill Gates, altså gründeren av Microsoft, som er oppkalt etter størrelsen og formen på penisen hans, tror dere at dere hadde klart å bruke det opp? Bruke det på hva som helst. Formuen til Bill Gates befinner seg nå på ca. 72,7 milliarder dollar, eller 424,6 milliarder kroner. Jeg klarer ikke å finne ut hvordan jeg skulle klart å bruke dem opp. Og dette minner meg jo veldig om den legendariske filmen Brewsters Millioner. Ja. Som handler om en svart fyr, spilt av Richard Pryor. Han har jo ikke noe valg, for han er jo svart. Jeg kan ikke begynne å sminke han hvit bare for rollen. Han ble jo kastet på grunn av hudfargen. Han var en boms opptatt av baseballspilling, og han får høre, jeg vet ikke om det er en fjern onkel eller noe sånt, hvor fjern kan en onkel være, som jeg pleier å si. Det kan hende at de ikke har hatt så mye kontakt og sånn da. Ja, det kan være sånn sett fjern, men likevel like nær sånn i blod. Men vil du da, altså broren til søstre eller faren? Han får et oppdrag fra advokaten til da denne avdøde onkelen om at hvis han klarer å bruke opp 30 millioner dollar, så arver han formuen på 300 millioner dollar. Riktig. Det er det som står i testamentet. Ja, pass på ikke spoiler Brewsters millioner, for folk blir gærne. Ja. Det er noen som har Brewsters millioner på favorittlista. Det skal se snart Brewsters millioner. Ikke spoil den altså. Nei, men dette er mye av premisse i filmen. Jeg kan bare si, jeg trekker ut en ting han gjør som jeg føler er veldig lurt. Ja, vær forsiktig. For faren og moren her er at man ender opp med å investere pengene og ikke bruke de forbruksvarer som taper seg i verdi. Mm. Han kjøper for eksempel et utrolig dyrt, verdens sjeldneste frimerke. Ja, og så postlegger han det. Postlegger han det. Nei, men du spoiler ikke filmen, han må jo, altså jeg sa ikke om han klarte å bruke det opp og arve de 300 millioner. Ja, men han, du altså, det, ja. Jeg vet hva spoiling er. Jeg kan spoiling. Ja. Så, men hva skjer med det frimerket da? Han postlegger det. Postlegger det. Og da taper det seg i verdi. Da har han brukt opp frimerkets verdi. Ja, men det er jo bare å gå på Apple sin nettbutikk og bestille 10 milliarder iPad mini for eksempel. Ja. Men har ikke godeste tenkt av det, så utrolig dårlig gjort mot Bill Gates og bestille 10 milliarder iPad mini. Det er dårlig gjort. Det er toppveien! Ja, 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 ja. Men altså, har ikke han gitt bort alle pengene sine til sånn uhjelpsgreier? Jeg tror ikke alle. Det var litt av premisset, tror jeg, til Brewster, var at han ikke kunne gi dem bort. Ja. Han måtte kjøpe ting, og at pengene skulle bli borte. Jeg tror det er et mareritt. Jeg tror det er et mareritt å få den oppgaven og måtte bruke opp alle de milliardene. Det er ikke mareritt som å bli trukket, altså festet et tau i bein og armer og blir trukket av fire forskjellige hester i hver sin retning. Nei, forskjellige hester, altså Shetlandsponny
i Shire Horse, Fjoring og afghaner. Eller araber, eller hva farger. Araber. Det er jo det samme. Det er jo det samme. Det er ikke det samme. Jeg tror ikke jeg hadde klart det. Nei, jeg tror heller ikke jeg hadde klart det. Men ville du ikke prøve engang? Jeg ville veldig gjerne prøvd. Jeg ville veldig gjerne prøvd, ja. Og så på, hvis du kjøper et hus, for eksempel, og så tenker jeg, så river du det i stykker, og så er det, så får du kanskje noen penger på forsikringen, så, fader, det er noe bra forsikring. Nei, men du må ikke forsikre det da. Skal vi ta noe som ikke er så veldig hypotetisk, et litt mer ordentlig spørsmål? Kanskje et spørsmål her fra Cornelius, størrelse medium. Hei, Cornelius. Cornelius skriver her, hvilke tanker har resepsjonistene om Ringenes herreverden? Skal dere på Hobbiten i morgen og kveld? Og hvordan tror dere denne Smaug vil fremstå? Jeg kan ikke så mye om universet, men jeg vet at den første Hobbiten-filmen likte jeg veldig godt. Er det flere Hobbiten-filmer? Ja, dette er nummer 2-eren kommer nå. Hobbit 2, ja. Kan man siste til jul neste år, da? Ja vel. Men det er ikke Ringenes herre, dette her? Det er jo det som skjedde i Ringenes herre. Jeg hater prequel-trenden i samfunnet. Jeg hater den. Men jeg tror ikke jeg kommer til å gå på kino og se. Jeg tror det. For de kjører jo den der 50 frames per second, vet du? Ja. Den teknologien som, altså vanligvis er det jo da 24 eller 25 bilder i sekundet, men de kjører 50. Blir det så mye smudere, da? Ja, det blir mye smudere. Det er veldig veldig gøy, og forrige filmen så jeg da på TV, liksom, eller Blu-ray, eller hva det er for noe. Televisjon. Ja, og nå har jeg lyst til å se den her på kino, rett og slett. Jeg tror det blir en knallfin opplevelse. Jeg kommer ikke til å ligge i sovepose, og den... for å ligge utenfor Colosseum, det kommer ikke til å gjøre. Nei. Men jeg har vist fått litt sånn blandet kritikk, men den, han der som spiller Smaug, det visste også en sånn, om det er en sånn datafiguraktig greie, det visste veldig bra. Hvis Smaug er en kul karakter, hva med at du portretterer Smaug i neste sesong av underholdningsavdelingen? Altså gå fra Gollum til Smaug? Ja. Du og Vidar Magnussen kan lage et større univers basert på Tolkien. Ja, det er kjempe. Ja, jeg gleder meg til å se filmen. Jeg gruer meg til å se filmen. Gruer du deg til å se filmen? Jeg har ingen glede av å se en film om Hobbiten. Ja, men så du hater Ringenes herre også, eller? Nei, det liker jeg. Men, så du har ikke sett Hobbiten 1? Hobbit 1? Nei, men jeg vet jo hvordan det ender, i og med at du... Ja, jeg vet at den overlever, ja, ikke sant? Ja. Jeg tror de klarer å lage det spennende nok til at du skal overleve de to timene den filmen varer, Tore. Overleve er noe, og more seg er noe annet. Hvor gammel er du? 59. Ja, det høres sånn ut. Ja, men gjør det noe da? Ja. Vi skal høre John Newman, og dette her er One Hit Wonder, tror jeg. Jeg spår det da. Ja, spennende. Ja, det blir spennende å se. John Newman, dette her er Love Me Again. Jeg er på P3. Post, post, post. Radioresepsjons postkasse. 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 Vi har fått inn et spørsmål her fra førstegangsinnsender Espen. Velkommen til oss, Espen. Hei, Espen. Hei, Espen. Veldig hyggelig at du bidrar med en tekstmelding i dag. Det koster, jeg tror, 1 eller 3 kroner. Ja. Det kan vi jo si litt oftere, kanskje. Du skal være girl-fattig, som noen sier, jeg vet ikke helt hvem, før du ikke har råd til å sende en tekstmelding til radioresepsjonen. Altså. Ja, det burde du ha råd til. Men i hvert fall så skriver Espen her da, hvis man ikke liker folk fra visse land, er man da rasist, eller finnes det et annet ord på det? For eksempel, man liker ikke folk fra Vietnam og Kroatia, men ellers har man ingen av noen problemer med andre folkeslag og andre land. Da mener jeg i hvert fall at det er først og fremst utseende det i så fall må gå på, i og med at det er jo veldig mange forskjellige personlighetstrekk et land kan ha. Jeg mener, man snakker jo om generalisering, det er jo så fyfy, sier folk. Men hvis man synes for eksempel vietnamesere er veldig stygge, så mener jeg at man absolutt kan si at man ikke liker noen fra Vietnam. Ja, men, ja ok. Men jeg tenker så frem til ser ut som det klassiske vietnamesere. Jeg tenker jo, det er jo bedre å si sånn at jeg liker ikke folk fra Vietnam og Kroatia, enn å si sånn at jeg hater alle andre som har en annen hudfarge og en rase enn meg. Altså, det er sånn du er en slags nålestiksrasist, at du sier jeg velger noen land hvor jeg ikke, de folkene der liker jeg ikke. Vi har jo gjort det med Sverige, for eksempel. Ja, de er noen dumme idioter, støgge, døve svenskene. Men jeg mener jo også at man må jo kunne få lov å ha preferanser på farger når man velger seg skolesekk. Hvorfor kan man ikke ha preferanser på farger når det kommer til menneskehud også? Nei, men jeg opplever at det som han her sier, var det Espen? Espen, ja. At han sier at det har ikke egentlig noe med hudfarge å gjøre. Nei, men hvorfor er det ikke lov å mislike en farge? Jo, men... Jo.
Jo. Jeg synes jo for eksempel svart er en finere farge enn hvit. Eller flaks, rosa, da. Sånn ja. Som vi er da. Ja, i hvert fall vi to da, Sanne. Men jeg tror vel det at man ikke skal gjøre det så mye med mennesker, for all erfaring opp gjennom historien har vist at det er ikke så veldig lurt. Ja, men er det det å gå på fargen på huden? Er det det man ville til livs, for eksempel, ved alle folkemord og utryddelser? Ja, men det var vel det at man følte de var annerledes enn de selv var. Og så, men det er vel ikke direkte på hudfargen, for eksempel, nazismen gikk. Jeg føler at det var på en måte noen undermennesker de hadde klart å definere på egen hånd. Ja, men er flere parametre enn bare hudfarge. Ja, ja, men det var ut på mål av panne og nese og øyne og avstand på det, og hodestørrelse, alt det samme. Ja, men derfor synes jeg at man, hvis man da la være å begå folkemord, så skal man få lov eller forbeholde seg retten til å like en farge bedre enn andre farger. Ja, ja. Men det er litt sånn inni seg greier. Altså hvis du, jeg synes for eksempel ikke, nå tar jeg et helt vilt eksempel i en slags rasetombola, men la oss si, jeg ikke like samer da. Ja. Jeg synes jeg har dårlig erfaring med samer, at det en gang ble ranet av en samer. Ja, da er det mentaliteten det snakker om, som du oppfatter så, er generalt. Så er det sånn, så blir det en sånn greie at jeg ikke liker samer, men da holder jeg det inni meg, og så klarer jeg selvfølgelig å konversere med en same hvis jeg møter ham på Narvesen, og han mister pølsa sin, så hjelper jeg samen med pølsa, ja. Og løfter den opp igjen og sier sånn, vet du hva, denne samen må få en ny pølse. Samen får vel ikke en ny pølse hvis han mister, ja, selv er skyldig å miste pølsa? Ja, men jeg kan si, det kan dere by på Narvesen. Ja. Herregud, sto her og mistet den sklei ut for det fettete pølsene deres datt ut av lumpa hans. Ja. Si noe samen, en ny pølse da. Men ville du, hvis du hadde blitt voldtatt av en same, ville du hatet den generelle samiske befolkningen? Ja, det er nettopp det som ofte skjer da. Man tenker liksom at da alle samer sånn. Ja, men ville du det hvis du hadde blitt voldtatt av en same? Akkurat når du går så langt som å bli voldtatt, så tror jeg at da hadde jeg nok, i hvert fall de første par tre ukene etterpå, jeg hadde hatt problemer med folk med høye kinnbein, da, for eksempel i en periode. For det minner deg på voldtekten. Ja, men du hadde klart å holde deg fra å generalisere alle samer og skjære de over samme kamp? Jeg håper det. Ja. Jeg skjønner at folk er forskjellige. Altså, hvis du hadde blitt voldtatt av en same, så hadde du ikke klart eksempel, ta et annet eksempel. Jeg var i Casablanca på tur. Har du vært i Casablanca på tur? Knips, masse knips. Og der ble jeg jo lurt opp til flere ganger. Fornøyligen, Sam! Ikke ta Casablanca-referansene. Nei, og da ble jeg lurt av taxisjåfører Anmar. Noen lurte meg for mer penger enn andre, men da ble det jo sånn at det er shit, jeg tenker er det drosjefører du hater da? Ja, men alle drosjefører, jeg lurer vel ikke alle i Casablanca? Nei, de gjør akkurat i den byen så har jeg en mistanke om at absolutt alle drosjesjåfører, jeg møtte i hvert fall ingen på min ferd som ikke lurte så meg. Så du har det latent i deg å kunne være rasist egentlig? Jeg tror det er sånn det oppstår kanskje mange ganger for mange, at da tenker man at ok, så da er hele Marokko, hele den gjengen der nede, de er idioter og vil lure meg og ikke alle, men altså drosjesjåførene. Nei, ja, drosjesjåførene da. Ja. Dette er rasediskriminering for dømmes, rett og slett. Ikke sant, man blir provosert av alle drosjesjåførene i Marokko som har prøvd å lure deg, og så må man jo gå inn rasjonelt og tenke, ok, det, selvfølgelig er ikke alle sånn. Men fasitsvaret, Steinar, på at du blir voldtatt av en same og hvem du skal hate, det er jo gruppen voldtektsmenn eller kvinner. Det er godt poeng. Veldig godt. Og det er også en gruppe. Men hvordan tror du det? De hater jeg. Ja, det er greit. Det er politisk, det er PK. Det er PK å hate voldtektsmenn. Er det PK det? Ja, det er PK. Men hvordan tror dere den rasismen oppstår da? Oppstår den ut fra sånne ting som vi snakker om nå, at jeg blir lurt av en drosjesjåfør, han blir voldtatt av en same, eller er det folk som setter seg ned og leser noen raseteorier fra... Poenget da, sånn som du da minner, er at du blir voldtatt, eller du blir lurt av en kasablankisk drosjesjåfør, en marokkansk drosjesjåfør, og så begynner du å skrive kronikker i Aftenpoften om at de er drittfolk, og så begynner folk, som er litt naive da, ikke tenkt så langt, de kaster seg på, så starter de folkebevegelsen. Det er riktig, ok, vær forsiktig. Ja. Men ikke vær for forsiktig heller. Ikke vær for forsiktig. Hat de gruppene du ønsker å hate. Ja, men det skal være... Du skal gjøre... Hvorfor er det vi følger etter å hate en gruppe? Ja, for eksempel voldtektsmenn. Ja, voldtektsmenn eller pedofil. Eller ok, vi må gå videre. Du kan ikke hate folk fra Kroatia, det er ikke mulig, altså. Greit. Man får det på ferie der hver sommer. Greit. Vi tar neste spørsmål, Tore. Jeg tar et spørsmål som har kommet inn fra Vetle Skjerflaus. Hei, Vetle. Fryser i halsen. Ja, han gj
gjør det, han gjør det. Og han skriver, kunne resepsjonistene tenke seg å brygge øl? Eller er det kun for studenter? Og der mener jeg at jeg har lagt alle disse reservasjonene mot å gjøre ukule ting litt bak meg nå som jeg har blitt eldre. Jeg er enig, jeg. Og, for jeg synes jo i utgangspunktet det er veldig døvt, og interessen for øl er jo noe på en måte veldig moderne og litt ukult. At man for eksempel bare, unnskyld, har de et godt pale ale? Unnskyld, har de en god porter? Ja. Det er jo litt sånn, det virker veldig sånn påtatt ofte, men hvis man har preferanser innen ølsmak, så må man få lov til å brygge sitt eget øl, kjøpe rar øl og snakke om øl, uten at folk skal bli så sinte for det. Jeg er enig, men og jeg synes av og til det kan være spennende å prøve forskjellige sorter, mørkt og lyst og IPA og alt det samme. Ja, men det er kjempegodt og spennende, men jeg ender jo alltid tilbake igjen til den gode gamle pils. Lyse pils. Ja, men det er pære å ikke smake forskjell på øl lenger. Ja, det er kanskje derfor. Det er jo litt av, altså hensikten med å drikke øl også er for at man ofte har lyst til å bli litt grann pære. Det er hovedhensikten. Ja. Ikke det å smake, så er det en fingerbøl av den sånn, porter der, tar en fingerbøl av den IPA der. Men det er vel litt sånn, hvis man først skal bli full, hvorfor ikke ha det moro på veien aktig? Har du moro på veien også, jeg skjønner du. Ja, med vanlig øl også, ja. Ja da. Men oh, smak så jævlig, Steiner. Smak ikke så jævlig det. Men jeg kunne ikke tenke meg å brygge øl, mest fordi jeg ikke har plass til det. Hvis jeg hadde en kul, et uthus eller noe, så kunne jeg godt drive og brent og drukke. Men det er veldig gøy, når man får en sånn der hang-up på en ting, man blir litt sånn nørdete på en ting, det er veldig gøy. Jeg skulle, egentlig så har jeg litt forakt for det, fordi jeg skulle ønske jeg hadde det selv, at jeg kunne sette meg ordentlig inn og begynne å lese ølbøker og være litt sånn nørd, da. Det er litt deilig. Ja, men er du klar over hvor mye oppvask der er? Det er masse flasker du skal vaske og holde rene og koke, og så masse dunker du må vaske. Aldri sånn. Det er derfor jeg ikke gidder å gjøre det. Nei, så det er masse som først og fremst holder meg fra å gjøre det. Ja. Men jeg merker at jeg ofte er i beit for en hobby, at jeg er veldig åpnet meg veldig for hobby. Ja, jeg er hypp på en hobby. Vet du hva jeg ønsker meg til jul? En hobby? Ja. En hobby, fy søren. Vet du hva, jeg tror vi skal ta en liten musikalsk trudelutt fra Tove Lo. Hun heter det. Jeg tror ikke det er lov å hete Tove. Nei, men det var Tore som lo nå da, bare for det jeg sa. Tove Lo heter artisten. Dette her er Out of Mind i RR på P3. Eminem og Rihanna med The Monster. Hører også Monstre inni her i den sangen. Er det Monstre det? Ja, det tror jeg det er Monstre. Ja, nettopp. Ja. Litt gøy effekt når du først synger om et monster, så litt godt monster for å være med seg. Ja, det er helt enig. Du, Steinar. Ja, Bjørte. Senere i dag så skal det jo være Radio Nadine. Ja, det er riktig. Og du, tror jeg, har plukket ut en sang til Tore og meg. Ja, det har jeg gjort. Vil du si noe om den? Jeg kan si at den er... Du kan ikke si hvilken låt det er, du som har slått av hele tiden. Ja, bare kulen litt. Du må operere høna di. Ja, jeg må det. Det er noe galt med meg. Hvorfor går du ikke til legen med høna di? Du går jo til legen for alt annet. For det er ikke så smertefullt. Nei, det er smerte det går på. Ja, det går på smerte. Vi skal i dag få høre en julesang. Oi! En julesang. Er det Mariah Carey? Det er ikke Mariah Carey. Det er det Wham? Nei. Vil du at det skal være Wham? Nei. Hva vil du at det skal være? Jeg vil helst ikke det skal være noen sang. Det er Bing. Crosby! Det er Bing. Er det White Christmas? White Christmas. Det er White Christmas, ja. Og jeg vil at dere skal synge som Bing i dag. Ja, der har Bjarte kanskje noe kanskje, å hente. Ja, det er det jeg lurer på, skjønner du. Fordi vi fikk noen tilbakemeldinger på at Radio Nadine, det er veldig vanskelig å avgjøre. Bjarte er alltid dårligst, sånn er det. Men kanskje i dag, Bjarte, så er det din dag, hvor du kanskje kan stikke av med seieren. Det er altså da Tore og du, Bjarte, som skal konkurrere i White Christmas av Bing Crosby. Men hører jeg et snev av nasalitet i den sangen din, så er du ute. Ja, det der, da blir jeg altså så rasende. Men det var Steiner som lagde den. Ja, det er klart. Hvis du begynner på den måten, den usikre Bing Crosby-stemmen din. Ja, ser du. Shit. Og jeg har også spesialbestilt klang i dag, så vi skal få litt klang på stemmene. Klang på stemmene i dag, så det er bare å glede seg til. Jeg håper at det viktigste for dere når dere fremfører White Christmas med Bing, er å høres ut som Bing, og prøve å skape den gode julestemningen. Vi har snakket om flere ganger at hvis folk i nyhetene for eksempel heter Krokan, så tenker man på Krokan. Når man ser noe som heter Sandal, tenker man på Sandal. Tenker du på Bill Cosby når du hører Bing Crosby? Ja, det gjør jeg. Jeg tenker ikke på han. Jeg tenker ikke på han. Jeg tenker bare på Bill Cosby. Altså, Dr. Huxtable. Dr. Huxtable, ja. Er det noen som tenker på Theo Huxtable? Nei, for jeg har ikke det forhold til Theo så veldig mange av det. En av mine favorittkarakterer var en lille jenta, for hun var på min egen alder da Cosby gikk på TV. Kanskje til og med litt eldre. Lisa Bonet, men jeg tenker jo jeg på alltid. Jeg tenker alltid på Lisa Bonet, ja. Jeg tenker nesten aldri på Lisa Bonet. Lisa Bonet?
Nei, det er gamle referanser. Skutt og referanspoliti hele gjengen. Ja, bare å google. Massakere. Er det så forferdelig? Jeg bare google det. Ok, vi må bare ta en sms her fra en... som kaller seg Petter Kristiansen, født i Skåla med panserpung, blunkefjes, og så hjerter og smilefjes og blunkefjes, størrelse large, bryststørrelse 85C cup. Greit. Masse kødde humor. Men han skriver her, skru på radioen for å høre på favoritten Radioresepsjonen, og det første jeg hører at Steinar ikke liker samer. Blir faktisk litt såret av å høre at en av mine tre idoler ikke liker mine forfedre, da jeg er kvart same selv, og det var jo ikke det. Jeg har ikke noe med at jeg hater samerøret, jeg sa bare at i eksempelet så var det en same som voldtok meg, og at jeg i noen uker etter voldtekten, da ble voldtatt at mannen, altså mannen som var same, tilfelligvis, så ville hatt problemer med samer. Hvis jeg møtte samer i Mørkesmug, for eksempel i Oslo, ville sikkert ikke beveget meg i Mørkesmug heller. Hvordan ville du beveget deg i Mørkesmug? Det sier jeg, det er det som er problematikken. Ja, for da, hvis voldtektsmannen som var same også var venstrehent, så ville du ikke hatet alle venstrehent heller? Nei, sikkert en 3-4 uker etter selve hendelsen da. Ja, okay. Så jeg har ikke noe, bare så det jeg sagt, jeg har ikke noe imot urbefolkningen i noen land, jeg. Nei, ikke jeg heller. Og jeg må bare si at apropos samer, så hørte jeg noe i Kulturnytt i dag tidlig på P2. Overrasker meg ikke, av grunn. Ja, nei, og da var det noe snakk om at man var så redd for at liksom, det samiske språk skulle dø ut og sånn. Og så snakket de om noe som jeg ikke var klar over, for jeg visste det fantes nordsamer og sørsamer, at det er mange samer. Sjøsamer også, ja. Fjellsamer, da. Sier du det, ja? Men det som de snakket om, at de snakker forskjellig språk, for nordsamene snakker et samisk språk, og sørsamene snakker et samisk språk. Og da tenkte jeg sånn, ja, men det er jo sikkert omtrent det samme som norsk og svensk. Men nei, det er det ikke det. Det er ikke det samme, ja. Men det er det ikke, fordi at da sammenlignet de og sa det var at nordsamisk var som, og sørsamisk var som norsk og tysk. Du må ha det som B-språk da. Ja. Gjør det vanskelig for seg selv da, noen ganger. Kludrer det til sammen. Men nei, altså, jeg hater altså voldtektsforbryter. Og hvis voldtektsforbryteren tilvilles er same, så har jeg problemer med den samiske befolkningen i noen uker etter selve hendelsen. Det er bottom line her. Men bare en ting til, hvis det er noen voldtektsforbrytere som sitter og hører på, det er forskjell på voldtektsforbrytere også. Ja da, altså, hva mener du altså? At det finnes hyggelige voldtektsforbrytere? I hvert fall hyggeligere. Det kan være hyggelig mot kassadama på Rimi, liksom, men voldtar på fritiden. Nei, men altså, det er vel grad av voldtekt også. Det er forskjell på voldtektsforbrytere også, det er riktig. Ja. Men alle pedofile kan vi hate trygt, det går fint. Det er forskjell på pedofile også. Men man kan hate de, og så hate de i forskjellig grad. Det går an. Ja. Du hater de bare, du har bare hater de. Ja. Hør nå. Per se. Ok, siste runde med kassatypepost. Kassatypepost. Et Truls med Tear Me Up er jeg her på P3, og så da White Christmas litt senere. Radioresepsjons postkasse! Og det er helt sykt mange e-poster og sms'er som kommer inn, så du som har sendt inn noe til oss, du må ikke bli skuffet hvis du ikke får det opplest på radio, fordi det er veldig mye å velge her, bare så dere er klare over det der ute. Så det er ikke noe segregering eller noe sånt. Nei, det er ikke noe apartheid. Nei, Tore, har du en e-post eller sms? Ja, det er litt spesielt det som kommer inn her, men det kan hende det gjelder flere, og det er fra Christian Vik, fra Vik i Sogn, der blir så god til å lage bringebær. Lager du bringebær der? Ja, man kan vel kalle det hva man vil. Man produserer i hvert fall store mengder bringebær i denne viken da. Hei, Vik. Han skriver, hver gang jeg ser bensinpriser, blir jeg forvirret. Siden det likner digitale tidspunkt, tror jeg ofte at en pris som til dømes 14 kroner og 30 øre er 14 kroner og 50 øre. Dette er fordi tidspunktet 14.30 er halvvegs mellom 14 og 15. Opplever resepsjonistene det samme? Og jeg har ofte, eller ikke akkurat i dette tilfellet, men andre ganger har jeg tenkt det at når det står 14.30, halvparten av neste kroner, hvis du skjønner. Ja, ja. Det har skjedd meg flere ganger. På grunn av at det forferdelige, forskjellige talsystemene og titalsystemet er jo overlegent alle de andre, så jeg synes egentlig man burde gjøre om klokkeslettene også til titalsystemet. Ja, for jeg er også sånn, kjører på Bjørn Kjell stasjonen til jobb, så er det sånn, står det for eksempel 14.50, da, så bare, nå er jeg, eller da begynner jeg sent da, riktig nok. Etter sending da. Men
sånn, åh shit, det er dårlig tid, jeg skal være der klokka tre. Ja. Ja, nei, det var bensinpris, ja. Men jeg husker at da det ble introdusert for meg at det finnes flere talsystemer enn titalsystemet, dette tror jeg var pensum på ungdomsskolen, og det var Grete, som var min mattelærer, som sa det til meg. Og da husker jeg at de reagerte veldig, veldig sterkt, og jeg ble rasende oppgitt. En av de få elevene som ble veldig oppgitt, de andre bare tok det til seg. Så de bare lærte det. Jeg prøvde å liksom stoppe det fra å bli pensum. Ja, du var i opposisjon, du sa, nei, det trenger ikke være sånn. Nei. La oss beholde titalsystemet. Ja, og omregningen var jo svært komplisert for en enkel sjel som meg, som ikke er noen stor matematiker. Ikke matematiker i det hele tatt. Nei. Men har dere det sånn da, at når dere kjører forbi en bensinstasjon, og så står det liksom et digitalt tall på 95 oktan, og så står det et annet tall på diesel, og så tenker dere at det, ja, det, nå er klokka så mye i Sør-Afrika, eller noe sånt da? Det har jeg ikke tenkt på. Og siden vil egentlig omtrent det samme. Jeg tenker meg om i Sør-Afrika, er jeg ikke det? Eller? Nei, men jeg har sett, det er ikke lange store tidsforskjeller. Nei, sånn. Nei, men jeg har også sett hvor det står bensinstasjonen, jeg har vært ute og kjørt sent på kvelden, da klokka ett eller noe, så står det 24 på bensinstasjonen, så bare, digg, 24 timer i døgnet. Nei, 8-24. Ja, oppe til 24. Ja, det, det er sant. Det er at du stenger klokka 24? Ja, ja. Nei, det er altså alt som er med 24 og har med klokka å gjøre, da er det døgnåpent. Ja, det mener jeg i hvert fall. Sånn burde det være. Nei, så det er stadig et problem å få gjort om. Men det var, altså, jeg skjønner ikke det her, bensinprisen hopper opp og ned. Det var over 15 kroner her på en Statoil-stasjon før helga. Altså nå, i dag tror jeg det var, så var det 13,60 eller sånn. Jeg skjønner ikke, flere kroner forskjell. Det er mange mekanismer som spiller inn her, og jeg kan ikke begynne å forklare hvordan bensinprisene går på det. Det kan ikke du heller. Du kan ikke forklare det, for det er ingen som helt vet hvordan det er. Selvfølgelig de som jobber med det da, vet du det, men det er litt sånn hemmelighetskremmeri. Jeg vil tro at oljeprisen har en del å si. Ja, men det er likevel en interessant brøk, eller brøkk, som noen sier. Er det brøkk også, ja? Hvordan man liksom finner ut av, ok, en liter bensin er verdt 9 kroner, og så selger vi bensin for 13,47. Ja, nettopp. Men det er i hvert fall sånn, har jeg hørt at det er lurt å fylle bensin søndag kveld, er det ikke noe sånt? Ja. Før, ja, sier noen da. Fyll bensin i USA, pleier jeg å si, for det er mye billigere enn her i Norge. Ja, men så skal du ta bilen hjem også da. Ja, for lagt en rørledning da, over Atlanterhavet. Ja. Det er billig, ass, der borte, ass. Det. Husker du det, Tore, når vi kjørte der borte? Ja, men jeg skjønner at... Ja, men har du $4, eller? Fyll tanken. Altså, bare, ja, det er bare fuck dritbillig. Ja. Fy, jeg har lyst til å ta en e-post her fra e-post. Bambuskongen. Hei, Bambus. Hei, Bambus. Vi har ille dårlig tid, så må vi gjøre det kort. Når dere er på butikken, oppspriks, mega bunnpris, kiwi, lime, meny, ultra, senter av Jakobs eller lignende, bruker dere da neste kundeskilte når dere legger varer opp på båndet. Ja. Hva er egentlig hensikten med dette? Er det for å unngå at personer før betaler for dine varer, eller for å unngå at personer foran stikker av med dine varer? Ja, det er i hvert fall er det som jeg bruker det veldig ofte, nesten uansett alltid, for å si det sånn. For at jeg er livredd for at kunden foran meg skal bli arg og forbannet på meg for at jeg liksom at mine varer ligger litt for nær vedkommende varer, så jeg gjør det i ren frykt for å få kjeft. Du og jeg, Bjørte, har i hvert fall levd i en tid før disse skille altså disse skille. Ja, riktig, så du har opplevd og handlet da før disse kom. Nå måtte man liksom holde varen tilbake og si, nei, dette er mine varer. Dette er hans varer. Dette er mine varer. Den er hans. Men jeg mener at for ikke så lenge siden, dette er bare noe jeg føler selv, jeg vet ikke om det faktisk er en endring som har foregått i løpet av de siste 10-15-20 årene, det er at det virker som om den som legger varene på båndet har ansvar for å legge skillebrikken etter sine varer. Ja, det tror jeg. Hun gjør det demonstrativt etter sine varer. Jeg har hørt at man skiller nordmenn fra andre ved at nordmenn legger opp sin egen brikke for å skille sine varer fra den fra neste, altså man legger opp sin egen brikke for å passe på sine egne varer, mens i utlandet så legger de opp for å skille, altså for å være snill, sympatisk. For å være grei, mens nordmenn tenker bare på oss. Ellers er de bare enda mer genin og enda mer eiesyke, da. For jeg husker før den tiden, før disse skillebåndene kom, så var det jo alltid morsomt å legge kondomene veldig nær den som var før deg. For da ser vedkommende nesten ut som en kåting. Ja. Og det er fælt å være kåting. Kult triks. Takk for alle e-poster og sms'er, kjære venner. Vi skal høre Mumford & Sons og den legendariske I Will Wait. Hva heter du? David Haltvik. Hvor kommer du fra? Karasjok. Hva skal du synge for oss? Vi skal videre til Oslo. Michael Bublé.
Radioen er din. Fy søren, nå er det tid for radioen er din, dere. Og jeg har med meg to spente amatører i studio her som skal få lov til å bryne seg på en vaskeekte julesang. Gjort populær av artisten Bing Crosby, som han kan ikke hete Bing, nei, mener jeg da. Nei, han kan ikke hete Crosby, eller mener jeg? Jo, Crosby kan hete. Jo, Crosby kan, Crosby kan hete. Men Bing, det er ikke noe fornavn det. Kanskje han heter Bingo, eller Bingolaus, eller Bingolaus. Bingolotto, tror han heter. Og så har han bare kalt den for Bing, for det blir for fjollete. Ja, det blir for fjollete, ja. Vi, jeg har sendt dere en tekst, og den har jeg kopiert fra internett. Den er mottatt. Det er greit, det skal være korrekt det. Og jeg vil faktisk av dramaturgiske hensyn at du skal begynne i dag, Tore. Ja. Ikke fordi jeg tror... Humordramaturgiske hensyn? Nei, bare dramaturgiske hensyn denne gang, fordi jeg tror Bjarte har en sjanse her til å hevde seg i konkurransen, for dette her er en låt, det er en slags crooner-julesang, ikke sant? Ja, ja. Og jeg tror hvis Bjarte skal kunne klare å vinne over deg noensinne, Tore, så må han... er denne sjangeren ypperlig for deg, tror jeg da. Ja, det kan godt være. Bjarte, men ikke sikkert, Tore. Nei, det Bjarte tjener på at jeg gjør den først, er at jeg vet akkurat hvordan den er. Mens han ville sagt sånn der «Where the treetop glisten, children listen». Okay, tror du Bjørte hadde sagt «and children listen» også? Eller, kan hende, hvis han hadde tatt på seg nesehumorstemmen, så, ja, så tror jeg det. Men jeg har ikke noe problem med å begynne, for jeg tror jeg skal klare dette ganske bra selv. Ja, i dag så vil jeg at dere skal tenke på at dere skal prøve å skape julestemning der ute i vårt langstrakte land. Det er snø, og det er koselig, og jeg vil at dere skal stå når dere fremfører det, for jeg skal gi full pupp denne gangen. Også tenk at vi er inne i en sånn en glassboble, vet du, med sånn som det snører inn i en sånn... Nei, jeg er inne i den. Ja, du kan være inne i en sånn glassboble. Har du skrudd på... Vi må ha litt klang på deg også, Tore. Ja, skal vi se. Da blir det egentlig klang på alle. Vi kan ikke segregere klangen. Hallo! Hei! Hei, hallo! Akkurat som å være inne i Nidarosdomen. Hallo igjen! Jeg var akkurat som i Nidarosdomen! Jeg kommer til å synge så bra at jeg rødmer, eller prøver, altså jeg er uironisk da. Ja. Kan vi, er det mer klang? Kan vi få mer klang, eller er det... Sånn, ja. Det var veldig mye, da. Jeg tror kanskje det er for mye, jeg. Prøv det. I'm dreaming of a one. Du bestemmer. Nei, kanskje det er litt mye. Radioen er din, for å si det sånn. Nei, det er radioen er din, men ikke ennå. Nei, ok. Mindre sånn. Sånn, det her er fint, ja. Hva heter du? Jeg heter Tore. Hvor befinner vi oss? I Nidarosdomen. Hva, spurte jeg hva du heter? Jeg husker ikke. Hva heter du? Tore. Jeg tror du sa det. Hva skal du synge for oss i dag, Tore? White Christmas av Bing Crosby. Hva heter Bing egentlig? Bingo. Ok. Det er veldig vanskelig å se skjermen samtidig. Radioen er din. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. Where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Jesus! Wow! Var ikke en snev av ironi. Det var ikke dårlig. Wow. Ikke et snev av ironi. Ikke et snev av ironi. Jeg merker, Tore, du har blitt en mye bedre sanger de siste, ja, siste året, vil jeg si. Fordi du, jeg hører på en måte på den ujevnheten i de lange strek, altså de lange tonene dine, ja, at du famler litt i rand. Ja, dette var ekte vibrato, det var ikke humor-vibrato. Ja, nei, jeg skjønner det, men vibratoen er grei, den synes jeg du får til, men akkurat når du skal så kommer du litt utenfor. Det er problemet mitt. Og i SingStar så ville den da gått over og under den linjen. Ja, men da ser jeg den går ned, så da kan jeg korrigere meg selv igjen. Men du har blitt mye flinkere, og dette var en veldig god innsats, og jeg gleder meg til å høre Bjarte nå. Ja. Dette bør bli bra. Du kan godt legge den ned, Bjarte, hvis du synes den passer bedre for deg. Hva heter du? Jeg heter Bjarte. Hvor befinner vi oss? I Nidarosdomen. Hvor gammel er du? Jeg er 46. Hva drømmer du om? Nakne damer. Ok. Radio. Hva skal du synge? White Christmas av Bingolotto Crosby. Ok.
Det er ikke lov å le, for da, nei, da dreper jeg deg med denne tennen. Ok, for det kan jeg. Ja, du kan stå. Krav Maga-triks. Okay. Mm. Radioen er din. Ah, det er ikke det. Er det, er, det er ikke lov å le. Det er ikke lov å le. Sorry, sorry. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear the sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Ja, det er morsommere, det er det. Men det er, jeg mener objektivt sett at det ikke er bedre, altså. Jeg gjør det. Ja, det er... Det er det gøyeste jeg har hørt. Det er så gøy. Ja, det er vel ikke en humorkonkurranse, er det det? Det er noe holdningskonkurranse. Jeg kan lage humor. Hei, humming for meg! Det er ikke noe vanskelig å lage humor. Jeg synes det høres ut som Monty Pythons Michael Palin inne der. Jeg synes det er for de som skjønner det. Det trenger ikke noe nødvendigvis å være bra. Jeg mener jeg har vunnet den. Ja, men, la meg tenke litt på det. La meg tenke litt på det. For jeg synes det var to veldig, veldig gode fremføringer. Men vær ærlig med deg selv og ikke gi deg dørene. Tore, jeg ordner dette her. Jeg fikser dette her. Jeg ordner dette her. Veldig interessant fra begge to. Og dette her kunne blitt gitt ut på plate. Altså trengte å spille den en gang til. Ikke på. Men hvis jeg taper, så har jeg aldri, denne gangen, så har jeg jo aldri vært så nær det, for å vinne. Det er riktig. Ja, det er vi skal høre High as a Kite. Dette er dame som kan synge, Since Last Wednesday. Petre. High as a Kite med den fantastiske Since Last Wednesday her i radioresepsjonen på NRK P3, som jeg tror har klart å skape litt grann julestemning for dere, våre kjære lyttere, ved at både Tore og Bjarte sang da den nydelige White Christmas, og det er mange som sier dere må jo synge sammen. Dere må jo synge sammen. Jeg har tatt en avgjørelse på hvem som vant Radio Nardin i dag, og det var jeg synes du hadde en kjempebra gjennomføring i dag, Bjarte, ja. Men Tore var nok hakket bedre. Men jeg har aldri vært så nær, altså. Ja, du har aldri vært så nær. Så nær, men dog så fjern. Ja. Det er nettopp det. Vi skal selvfølgelig få høre en liten trudelutte av dere synge sammen White Christmas, siste, eller første verset av White Christmas. Det synes jeg vi skal gjøre for lytterne. Først skal vi snakke litt med Chris Danke. Hallo, Dankes! Nei, sånn, her er vi. Hei, der er vi. Hva, og fin ulvegenser i dag. Takk. Det er ikke ulven som drepte bikkja til Tor Hushovd, eller? Nei. Er du helt sikker på det? Ganske. Ja. Du, hva skjer i dag? Du, Maria Mena kommer. Wow, Mina! Jeg nynna på den gamle hiten hennes. I hele går. Yes. Ja, det var, hvorfor alle gjør du det? For det nesten er utrolig fint. Can you just hold me? Tenk at Maria Mena skal prøve å holde deg, ja. Stenner, det er hun er jo en altså, relativt stor kvinne. Høy kvinne. Høy. Ja, hun er veldig godt trent. Ja, så det skulle gå greit. Sikkert crossfit-jente, tror du ikke det? Nei, hun er litt mer sånn spinning-jente. Hun tok jeg feil det. Men uansett, hun skal synge Home for Christmas inne i rommet ved siden her. Det blir kos. Ja, det blir kjempe. Home for Christmas. Ja, jeg er på en syngebølge nå. Ja, men så fint. Er det noe annet du vil skilte med? Ja, god stemning. Ja, julegod stemning, eller? Ja, selvfølgelig. Og dette, jeg merker at det skal skje noe som er perfekte oppfølgingen. Ok, takk skal du ha, Kristine. God sending. Og vi skal selvfølgelig få lov til å høre Tore og Bjarte synge White Christmas før vi gir oss for i dag. Last oss ned på podcast og besøk oss på NRK, eller P3.no som det heter nå. Ok, Tore og Bjarte. Det er ikke Tone, vi bare tar sjansen på det. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to
Nova. Fortsett videre, gutter. Ha det bra alle sammen, vi høres igjen I morgen. I'm dreaming of a white Christmas. Hør flere podcaster på nrk.no podcast. P3